Jeg vel en av de få her som har opplevd okkupasjon. Og jeg vet at det varer ikke lenge før en okkupant grundig upopulær, nær sagt uansett hva de holder på med. Hver gang Vesten griper inn på denne måten, sender bombefly, sender soldater eller støtter andre som gjør det samme, så vokser denne uviljen mot den vestlige verden. Det har vært en enorm ulykke for veldig mange mennesker der nede. Dette at man følte seg presset til å handle raskt og gå til krig, det var ikke løsningen.